vi står på? Ja, er det for lyst? Kanskje. Men skulle vi ikke ha vann? Åja! Gider jo løpende og hente to glassene. Like store. Hallo sammen, og velkommen til en ny video. I dag så hadde jeg tenkt å ha Never Have I Ever, eller Jeg har aldri på norsk. Og det er rett og slett at vi søker på nettet. Kan ikke du fortelle? Nei, han vet ikke. Vi søker på nettet, og så kommer det sånn her, jeg har aldri ting, så... Vi har et glass hver, så vi skal drikke en slurka, hvis man har gjort... Ok, da kommer en påstand, sånn, jeg har aldri spist blodpudding. Og så hvis du har gjort det, så skal du drikke en slurk av vannet ditt. Men det er jo fullung i vinduet. Hvor? Det er hvor? Det er en fulling i det. Skal jeg stramme den, kanskje? Den er stram. Ja, ok. Da bare søker vi, og så finner vi noen. Vi tar noen jeg har aldri her. Jeg vet ikke hvor mange enda. Og så på Hans Ivar sin kanal, som jeg linker i infoboksen. Og dere kan søke Hans Ivar Olsen på YouTube, og så kommer opp kanalen hans. Der så skal vi ha slutten av videoen. Så da bare starter vi. Første påstand. Jeg har aldri sett på Paradise Hotel. Jeg? Hvis du har gjort det, så skal du drikke en slurk. Åja, du tok det varmeste vannet du fant, eller? Jeg har ikke gjort det. Du har ikke sett på Paradise Hotel før? Jeg har ikke sett på sånn, liksom, men jeg har sett at pappa ser på det. Til sted. Hvorfor tok du... Fy faen! Ja, men hva sa du? Jeg har aldri sett på Paradise Hotel. Har du sett på det, så drikker du en slurk. Ja, men jeg har sett at pappa ser på det. Nå har du sett på det. Ja, vel, greit. Hvor mye skal jeg drikke? Den jævlen fylte varmt vann i mitt glass, skjønner du? Ja, men jeg tok en liten. Jeg har aldri fått bot for å tisse offentlig. Hva skal jeg gjøre da? Har du fått bot for å tisse offentlig? Nei. Nei, ikke gjerler. Da drikker vi ikke. Jeg har aldri fått hjertet mitt knust. Har du? Sånn teller du og drikker du. Hvem er dette fra? Hæ? Hvem er det som knuste hjertet ditt? Spyttet du opp i glasset igjen? Jeg hadde fått en brandbil på uønsket besøk, som heller ikke visste at senga skulle bli riktig. Nei! Den kan vi ikke ta. Jeg har aldri prøvd røyk, snus eller drukket alkohol. Jeg har prøvd... Jeg hadde ikke lyst til å ha på en slurk. Ja, da er det å ta en slurk. Så... Ja, altså han fikk slurk av pappa. Eller han gikk og tok slurk av pappa, så det er ikke... Han blir ikke skjenka hjemme her, altså. Oi. Jeg har aldri stjelt et Pokémon-kort. Det har jeg gjort. Det står feil. Det står Pokémon. Nei, jeg har ikke gjort det. Har du ikke stjelt et Pokémon-kort? Nei. Det er en grunn til at jeg har 800... Jeg har ikke Pokémon-kort! Å, det er så godt med varmt vann. Jeg har aldri vært forelsket i noen jeg visste jeg ikke kunne få. Altså, du har... Altså, jeg har aldri vært forelsket i noen du ikke visste du kunne bli sammen med. Har du vært forelsket i en? Eller likt deg jente du visste du aldri kom til å bli sammen med? Nei, jeg tror faktisk ikke jeg har gjort det heller. Eller jo, selvfølgelig Justin Bieber og Zac Efron. Mamma, jeg kan ikke prøve om å gå mamma. Herregud. Jeg har aldri vært forelsket i noe av det samme kjønn. Nei, det har jeg ikke vært. Jeg har aldri fundert over livet, eller hva som er meningen med livet, og blitt helt gal av det. Skal man bli gal med at han aldri har fundert over det? Jeg har jo fundert over livet, jo. Jeg har blitt litt sånn... Du vet når du får litt sånne rare tanker. Ja, jeg tror det er jo... Skal jeg drikke? Ja. Jeg har aldri blitt tatt i å masturbere. Har du blitt tatt i det? Nei. Jeg har aldri gjort innbrudd. Det har du gjort. Ja, men det var i et forlatt hus, men... Jeg har aldri slåss med en dverg. Nei. Nei. Jeg har aldri vært på sykehuset. Jeg har jo vært det. Jo, man blir jo født på et sykehus, og selvfølgelig. Jeg har aldri sovet kliss naken. Da er jeg, har du? Nei, jeg tror ikke. Når du var baby, så lå du naken. Men, Hva er vits med å ta den da? Ja, har du sovet kliss naken eller ikke? Jeg har vel det, hva sier du? Ja. Jeg har aldri klart å lese en hel bok. Jeg har klart å lese en hel bok. Jeg også. Jeg har faktisk aldri klart å lese en hel bok. Har du ikke? Jo, hvis du har gjort det, skal du drikke da. Det har jeg faktisk klart. Prøv å nå si det der funker. Jeg har aldri mobbet noen. Har du? Kanskje, halvveis.
Jeg har ikke mobba noen, men jeg har jo, hva skal jeg si, altså jeg har jo kranglet med folk og liksom ikke likt folk på barneskolen, men jeg vet ikke om man kan kalle det mobbing når jeg gikk på barneskolen, for jeg har aldri mobba noen. Har du mobba eller ikke? Jeg vet ikke. Du hørte sammen da. Han var slem mot oss også. Jeg har aldri kastet opp på noen andre. Nei. Nei, det har jeg ikke gjort. Det er flaut. Jeg har aldri vært i syden. Jo, jeg tar noe og vet. Jeg tror ikke jeg var. Jeg har aldri drept et dyr. Det har du. Du har drept noen. Ja, jeg har drept en hoggorm, og så fluer. Ja, og så drept masse fluer. Er det dyr, eller går det under dyr eller insekter? Altså, dyr er insekt, hoggorm er slange. Det er orm. Jeg bryr meg ikke. Smoke weed every day. Ja, jeg må dessverre si det. Jeg har aldri drept den hoggormen. Hvis jeg skulle tatt det samme avhaget igjen. Ja, du dør. Nei. Jeg har aldri spist blekksprut. Har du det? Nei. Nei, ikke heller. Jeg har aldri grått i fulla. Har du vært så full at du har begynt å gråte i? Ja, skikkelig. Jeg har aldri byttet bildekk, det har jeg faktisk ikke. Ja, da må du drikke. Din tulling! Nå ta på deg du ikke har gjort det. Jeg gjør jo ikke det. Jeg kan jo ikke ta med sex og sånne ting som du ikke vet hva det er engang. Nei, men... Jeg har aldri drukket en hel flaske sprit på en kveld. Det har jeg faktisk ikke. Har du? Nei. Ja, skikkelig. Jeg har aldri vært i Danmark. Jeg har vært i Danmark. Ja, ja. Har du drikket opp? Ja. Du drikker så lite du kan når du har sånn en form på. Jo. Jeg har aldri vært utro. Da har jeg aldri vært. Har du? Ja. Hvordan er du her av kapsen? Jeg har aldri hatt en kjæreste. Jeg har hatt, men det var en uke. Ja, da har du hatt en kjæreste. Jeg dro til neste. Jeg er tomt. Jeg har lite. Nei, jeg tappte. Ja. Jeg har tomt glass. Det har ikke han sier hva. Sa du glass? Glass. Du sa glass. Glass. Det er så bøtt finner jeg på glass. Ha! Ja, det taper jeg, og så vinner Ivar. Det her var denne videoen, og så håper jeg dere likte den. Og så husk å gå inn på hans Ivars kanal for å se del 2, eller resten av denne videoen. Hvordan vet du at den kommer? Du må jo legge det ut samtidig, da. Goodbye!